Ja? Ja, har du husket å kjøpe presangen til Fredrik da? Jeg sa at du skulle gjøre det på 3 uker siden. Ja, jeg kjøpte jævla gavene siste uka. Det sier du jo hver gang. Men så springer du og kjøper de siste liten. Ja, ha det. Hvem da? Sorry, alkoholsalget startet klokka 12. Ja, seriøst? Hvem er han da? Den der, medbrakt. Kom igjen, du kjenner meg. Men, ikke noe tull. Det er grei. Dette er siste nytt. 1800 stykk mister jobben i Statoil. Triste greier det der. Plutselig så er du akkurat som en dråpe i havet. Du har ikke noe å bety lenger. Sier du det rundt noen ting? Ja, det var akkurat det vi snakket om i går her med også. Som alle forventer det samme av deg, og du ikke klarer å levere, men du har ingenting å stille opp med. Så, hvorfor er du her da? Du mister jobben. Nå sitter jeg her. Noen ting. Regninger å betale av kiten av bursdag. Faen, jeg har råd til en bursdag. Ja, det er... Skipper jeg det da, du liksom... De forventer bare at du kunne stille opp akkurat som du gjorde før. Selv om du har mistet jobben og ikke har penger. Presenger skal de ha. Men... Når du snakker om det, så har jeg faktisk... kanskje mulighet til deg. Det er en restaurant... nede på Jæren som skal restaurere, og pengene der, de har ikke blitt hentet enda. Så det er kjempeenkelig jobb, det er bare å gå inn og hente pengene. Hva tenker du? Ser du ut som jævla kriminelle? Kriminell? Altså, det her er jo nesten kriminellt engang. Det er jo bare å hente pengene for meg. Du får 10%. 10% går til alle utgifter, og så tar jeg 80% for planen ditt. Altså, hvordan har du tenkt å betale alt dette? Altså, du har det her dukket mange dager. Ja, jeg vet om det. Ungen din skal på senga. Altså, du har ikke mulighet til at dette er det siste valget du har. Du vet at det, ikke tenk på det. Jeg tar regningen, du setter på meg, og så kommer du her om noen dager, og så leverer du penger til meg, så er alt fint. Nydelig. Se om deg her på valget. Skjerp deg, Tore! Jeg kan jo bare si jeg har mistet jobben. At jeg ikke har penger. Men jeg kan ikke gå og klippe inn til bursdag.
Men jeg er ikke kriminelle! Jeg kan ikke bare gå og rane. Hallo? Hei, pappa. Hei, kompis. Håper du har kjøpt presangen jeg ønsker meg til morgen. Ja, selvfølgelig har jeg kjøpt gaven til deg. Tusen takk, pappa. Jeg er kjempeglad i deg. Kjempeglad i deg også. Du, kan jeg ikke få snakke med mor? Mor, pappa vil snakke. Ja, har du kjøpt den telefonen og det han ønsker seg da? Ja, jeg har kjøpt det. Ja, det skulle jo bare mangle da. Kommer du denne gangen? Selvfølgelig kommer jeg ikke til å... Det er ikke bare noe du sier. Nei, nei. Jeg kommer. Jeg lover. Men du, jeg er på jobb. Kan jeg ta ringene litt senere? Ok. Gleder deg. Ok.